Postmann Pat, postmann Pat, med sin svarte og hvite katt. Alltid tidlig ute, på sin postmannsrute, har han all posten med seg i sin bil. Postmann Pat, med sin svarte og hvite katt. Pat skal kjøre bil han, og det er med et smil han, drar av sted i sin bil med dagens post. Alle mennesker kjenner bilen hans, små og store smiler når han vinker til dem. Noen lyder kjenner de godt, sånn som bank, ring. Han har brev til deg. Postmann Pat, med sin svarte og hvite katt. Pat skal kjøre bil han, og det er med et smil han, drar av sted i sin bil med dagens post. Drar av sted i sin bil med dagens post. Drar av sted i sin bil med dagens post. Det var en deilig sommermorgen i Greendale, og Pat var ferdig med å levere posten i landsbyen. Morgen på dere! God morgen, Pat! Og hallo, Pat! Perfekt vær for hageplanten i dag. For en dag! Ja, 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 her var det planter nok. Jeg har aldri sett så mange blomster. Fru Goggins? God morgen, Pat! Gi plass her! Og hallo, Sam. Flere blomster? Det er snart ikke plass til post her. Jeg setter dem bare her, inntil videre. Takk skal du ha. Jeg håper jeg ikke har tatt med for mange. Sam, vi trenger mange fler hvis vi skal vinne konkurransen. Alt i orden. Jeg har mer å ta. Hva er det for en konkurranse dere snakker om? Men Pat, du må da ha hørt om den. Det er konkurransen om den beste landsbyen, så klart. Så vi må alle gjøre vårt beste. Jeg har tenkt å fylle postkontoret med blomster. Jeg skjønte nok at det var noe. Greendale har aldri vært så strålende før. Jeg trodde det var det fine været. Da kommer det vel noen dommere da, for å plukke ut vinneren. Ja, visst, visst. Men ingen vet når de kommer. Det skal være en overraskelse for å holde oss på tå hev. Ha det bra! Ha det! Ha det bra! Vel, posten må leveres, blomster eller ikke. Åh, Pat, når du drar innom Greendale gård med den pakken, kan du da hente noe for meg? Fru Pottage lovet meg noen tønner til å sette blomsten i utenfor butikken. Ja, visst, visst, det skal jeg gjøre. Alt i orden. Sånn som alle driver og pynter rundt omkring her, så kan jeg umulig glemme det. Morna! Morna, Pat! Oi, oi! Sånn. Se deg for da! Hallo, Ted. Hva gjør du der oppe? Hallo, Pat. Jeg legger et malingsstrøk på veggen her. Til denne konkurransen, du vet. Det er virkelig fin, den nye malingen, du. Den kan brukes overalt. Ja, jeg ser det. Selv postkassen har fått noen malingflekker. Ja, jo, det sprutet litt. Men det kan jeg ta bort med en klut. Det virker noe mer som en konkurranse om den travleste landsbyen, og ikke den beste landsbyen. Åh, bilen min! Den har fått meslinger. Øyda, øyda. Jeg skjønner ikke hvordan det kan ha skjedd. Den ser ikke helt frisk ut. Det er nok best du tar den med til doktoren. Det er den malingen din. Du skulle male postkontoret, du, og ikke alt annet i mils omkrets. Vi må nok bruke litt vann for å få det av. Stikk innom meg litt senere i dag, så skal jeg spyle den godt, jeg. Da ses vi, Pat. Ha det.
Nei, vi får komme oss av sted, vi. Se på snuten din, miss. Du må passe deg. Hvis Ted ser det, så kommer han til å spyle deg også. Det var på tide med en kattevask. Pat dro først til Greendale gård for å hente tønnene. Pat, hallo! Hei på deg! Og for å levere pakken til fru Pottage. Takk skal du ha. Tønnene står der borte ved låven, men hvis du skulle se noen merkelige planter, så må du passe deg. Nå kommer han. Det kiler i magen. Det var noen veldig rare blomster i tønnene. Du store tid! Er det ikke en blomstrende katybus, da? Og et fnisende tomtre? Fru Pottage dyrker jammen mye rart. Hallo, Pat. Vi er planter, vi, som kan snakke. Og vi kan hjelpe deg med å bære tønnen inn i bilen, vi. Denne først. Også denne. Så flekkete bilen din er, da. Ja, det har du rett i. Jeg får nok ta den med til Dr. Glenn. Han er flink til å kurere flekkete biler. Ha det! Ha det bra! Ha det! Og så var Pat på vei igjen. Han stoppet hos Ted Glenn. Ted er visst klar til bilvasken. Hei, Sambet. Hallo, Ted. Ja, nå lurte jeg på om du hadde glemt det bort. Jeg må skynde meg. Jeg skal nemlig ned til Pancaster stasjon i morgen og ta toget til Skottland. Hva skal du gjøre der, da? Caroline skal gifte seg. Må jo komme i bryllupet, vet du. Ja, mye. Jeg må ordne før jeg drar, så jeg kan ikke la fru Goggin sitte med det hull i taket. Men, Peter Fogg skal i alle fall kjøre meg til stasjonen på motorsykkelen. Jeg blir nok borte et par dager minst, og jeg vil ikke la lastebilen stå ved stasjonen. Den kunne forsvinne. Så jeg parkerer nede i landsbyen. Når jeg er ferdig med taket til fru Goggins. Da kan jo du kanskje holde et øye med den for meg. Ja, det skal jeg gjøre. Håper at du får det hyggelig i bryllupet, da. Og takk for at du vasket bilen min. Ha det, Pat! Ha det bra. Dagen etter var hele landsbyen full av blomster. Det sto tønner og blomsterpotter langs alle gatene. Blomsterkasser og kurver bugnet av planter. Blomster overalt. Snart skulle dommerne komme og velge ut den beste landsbyen. Dagen etter ringte telefonen hjemme hos Pat. Hallo? Ja? Er du sikker? Ja, men er det Ted sin, da? Ja, den er lett å kjenne igjen. Men hva gjør den der, da? Bare står der og ser stygg ut. Himmel og hav. Alt det strever med å få landsbyen til å se pen ut. Jeg skal snakke med Pat. Han finner sikkert på noe. Ja, med en gang. Ja, jeg skal be han skynde seg. Morna. Pat! Radio Green. Pat! Det har skjedd noe. Hva er det? Ted har parkert lastebilen sin ved parken. Dommerne kan jo komme hvert øyeblikk, og de kommer til å se den med en gang. Tenk på alle blomstene og all strevet. Alt kan jo være bortkastet. Vi får be ham flytte den, da. Han er nok borte hos fru Goggins og reparerer taket. Nei, han er ikke hos fru Goggins, og ingen kan finne ham. Verkstedet er stengt, og det er jo ingen der.
Ja, det er sant. Han er reist til Skottland, til bryllupet til Caroline. Jeg glemte å si det. Han blir borte noen dager. Jeg får gå og se hva jeg kan gjøre. Lykke til, Pat. Ha det. Ha det. Der sto lastebilen akkurat som Sara hadde sagt. Peter Fogg og herr Pringle sto og klødde seg i hodet. De hadde prøvd å dytte lastebilen vekk, men monsteret rikket seg ikke. Ah, noe så dumt da. Og så like ved parken. Dommerne kan ikke unngå å se den. Hva er dette? Hva er det som skjer? Peter Fogg og herr Pringle forklarte P.C. Selby at lastebilen måtte vekk før dommerne kom. Det er tillatt å parkere her. Helt lovlig. Jeg kan nok ikke fjerne den. Hvor er Pat? Han finner sikkert på noe. Pat hadde møtt major Forbes ved postkontoret, og majoren var underrettet om situasjonen. Hør nå her! Noe vi gjorde i det militære. Vi ville dekke den til vi. Gjemme den. Kamuflasje, det er ordet. Greit. Sett i gang. Venstre hånd og styr. Marsj! Alf kom med traktor og tilhenger for å hjelpe til. Og Peter Fogg lastet den med flere blomster. Ja, nå er det bare en til. Blomster og busker. Ja, nå kan du høre. Alle hjalp til. Frøken Hubbard kom, og Dorothy Thompson dukket opp med noen store stykker med kunstig gress. Så kom buskene. Godt gjort, folkens! Stopp på! Først tok de ned sidelemmene på lastebilen, så dekket de den med det kunstige gresset, plasserte buskene på toppen sammen med noen blomster, og med et lite gjerde rundt, så det ut som en hage. Telefonene begynte å ringe igjen over hele Greendale. Hallo? Hva? Er det sant? Frøken Hubbard, vi har vunnet! Vunnet? Sa du at vi har vunnet? Konkurransen om den beste landsbyen! Og Gud velsigne oss for en vidunderlig nyhet. Nå ja, tvillinger. Tønnene ble en suksess. Vi vant konkurransen. Hurra! Jippi! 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 Det var det jeg visste. Var ikke det en fantastisk nyhet, Pat? Nå tenker jeg landsbyen blir førstesidestoff i avisen. Jeg hører at det dommerne likte best av alt var den lille haugen dekket av nydelige blomster. Men jeg ante ikke at vi hadde en slik liten haug her, jeg. Vel, den er nok snart borte igjen, så det er nok best at du tar en god titt på den. Dommerne trodde ikke sine egne øyne. De kom tilbake to ganger for å se på den. En minneverdig dag. Ja, det er sikkert å miste. Er det noen som har sett lastebilen min? Jeg parkerte den i landsbyen før jeg dro til Skottland, og ja, nå kan jeg ikke finne den igjen. Ja, der har du et mysterium, P.C. Selby. Ted, han mistet lastebilen sin. Nei, det er ingen som har funnet noen lastebil. Det eneste jeg har hørt, det er blomster. Busker og blomster i massevis. Kan noen fortelle meg hva som er så morsomt? Gjorde lastebilen til en haug med blomster, ja! Ikke dumt! Postmann Pat, postmann Pat, med sin svarte og hvite katt.